Mitt navn Tove Skarstein, jeg Norges ambassadør i Ungarn, og jeg har vært ambassadør her siden september 2012. En av de første tingene jeg gjorde etter at jeg kom, var å besøke Buratino, som er en skole og et barnehjem for barn med vanskelig bakgrunn. Og grunnen til at jeg besøkte det var at skolen er pusset opp for norske penger. Det var veldig interessant å se. Det var blitt et flott skole, og mange aktive barn så ut som de hadde det veldig fint der. Det er et godt prosjekt. Det er viktig for de barna som er der, og også at det kan fortsette. Og jeg håper at skolen kan opprettholdes i mange år fremover. Jeg tror det er behov for en sånn skole, særlig i det strøket av Budapest, hvor det er mange fattige barn, hvor foreldrene ikke har muligheter til å gi den stimulans som skolen kan gi.